Nå om gjengkriminalitet, men av litt mindre alvorlig art enn det vi har hørt så mye om i det siste. Det er nemlig hele 15 år siden vi sist så noe til denne gjengen. Olsenbanden er tilbake på filmlerretet fredag, og forventningene er store. Gode gamle Frans! Ja! Ta og kult! Hansker. Sånn, ja, ja. Det er vakkert. Ja. Skynd deg, Egon. Tenk om det kommer noen. Egon, Arve Oppsal, var sykemeldt. Ellers stilte resten av Olsenbanden opp i dag for å presentere sin film nummer 14. Den forrige laget de for 15 år siden. Når vi liksom kom sammen, så var det i forgårs vi gjorde den forrige filmen, liksom. Så det var veldig artig. Det var gjensynsglede, tror jeg, over hele fjerdag. Og vi synes det var moro. Vi gledte oss hver dag til å jobbe sammen. Så det var ikke tungt å gå på jobb noen morgen, det kan jeg love deg. Olsenbanden har holdt sammen i 30 år. Men filmene er vist på fjernsyn og video, så nye generasjoner har sett den harmløse forbrytergjengen på skjermen. Derfor er de i alle aldersgrupper spente forventninger til Olsenbandens siste stikk. All right, jeg har en plan. Noe som er veldig morsomt, det er når treåringen kommer bort til meg og sier dynamitare. For da har du fått et nytt publikum, og det er fjerde generasjonen.